carry on walking past a pub called the Elephant Inn. We are on the second floor of Global House, a big building in green. It is on the same side of the road as Waitrose. Lyng, langsom, tale. Som de fleste, ja, det blir litt sånn, de fleste av sikkerheten. Men jeg var hos et foredrag en gang, og da var det en som både var mor og lærer til et barn med dysleksi, som sa, kanskje sønnen kan bruke den, når de kjører konstant igjen. For det er jo et faktum at hvis tekst blir lest opp for langsomt, så mister vi sammenhengen. Vi glemmer nesten hva som ble sagt i begynnelsen av setningen. Og selvfølgelig hvis den leses så fort, så er det vanskelig å få det med seg. Men det er utrolig hva enkelte brukere av de lesehjelpemidlene her kan komme opp i hastighetstekst. Hvis de leser på hastighet 7, så tilsvarer det omtrent vanlig stillelesingshastighet som medelevene har. Det vil si de har mulighet til å følge med i teksten som aldri antas. Men de krever trening, helt klart. Men det fungerer i prinsippet som en skumlesingsfunksjon. Når vi leser sånn på skrå nedover en avisartikkel, så er det jo, vi får ikke mye av salve ordene, vi hopper litt nedover og får med oss om noen innhold for å se om det er interessant som heter. Akkurat sånn kan de bruke talsetest her, altså sette på høy hastighet, og så hører de ord da innmellom, som gjør at de skjønner, nei, det her, det var ikke noe for meg, eller det her ønsker jeg å høre nærmere på. Pedagoger lærer dere de hjelpemidlene. For vi kan ikke forvente at elevene skal tenke, åh, jeg har en talsetest på teser, kanskje jeg kan bruke den i engelsken. Dere må vise, akkurat som dere viser hvordan andre ting skal benyttes og lure studiemåter og strategier. Dere må kunne det her for å vise det til dere. Så jeg pleier å holde ganske mye kurs. De mest vellykka kursene jeg har, det er der hvor det er lærer, elev og en av foreldrene som sitter i samme tese. Så vil jeg tro de fleste ville være ganske glad hvis de kunne ha en uttale som tilsvarer det som studerende har. Og de har også da muligheten til å få lest testen høyt for seg. Så faktum er at når de har hjemmelekser, så sitter de og leser inni seg. Skolen snakker ikke så veldig mye engelsk. De hører jo selvfølgelig engelsk, altså alle og noen unger i dag skjønner jo masse engelsk. Men ofte så er det også tale da som er, og det er dagligtalt, det er løsrevet fra tekst. Så du sitter hjemme og leser på leksa di, og så kommer du til skolen og skal du plutselig lese ting. Du kjenner jo igjen ord, og du har matematikk, og sånn spesielt i all annen praktisk matematikk. Og praktisk matematikk er også en vanskelig område for lesesvake, naturlig nok. Fordi du må oppfatte og da gjelder det ikke bare å kunne avkode teksten, vi er nødt til å forstå innholdet i det som står der. For så å finne det med det. Så jeg ville tro at det var en del som ikke greide å svare på den oppgaven, ikke fordi de ikke forsto oppgaven hvis de hadde fått den lest opp for seg eller fått den forklart, men rett og slett fordi de greide på det. Dere har der learning. Ja. Bare vanlig markering som du gjør i Word, klikker med mus og drar over, og så trykker jeg Ctrl-C, kopifunksjonen, talesyntesen. Et paradoks oppi det er jo at alt kommer til. Det er kjempefint for det er der, fordi vi som foreldre slipper å finne de krølla arpa ned i bånden av skolen av sekken, da 14 dager etter at foreldremøtet var, siden vi har skjenka på forhånd. Når vi nå har kontor på LMS-en også, så vi kan gå inn der som foreldre og se, så har vi tilgang på alt. Men, hva da når du leser dårlig? Så
for plutselig enda mer tekst å forholde seg til. Og det enkle elever da som har blitt ganske flinke til å følge med hva læreren sier. Det bibliotek innlevering av bøker på onsdag. Og så skal vi i svømmehallen på fredag. Det sier læreren før elevene går hjem. Og noen elever da, de greier å huske det. Det trenger vi jo ikke å si noe mer nå, for nå ligger jo alt ut på dette. Men hva da for de som sliter hjemme med å lese, hvor både foreldrene sliter og elevene sliter? Og de også er ganske mange av. Fordi det har jo i enkelte familier så går jo også dysleksi i arv. Så tenk på det. Kanskje det kan være lydfrile tillegg og legge ut. Kanskje kan legge ut, bruke LMS-en av. Så skal dere bake pizza, så får du da oppskriften på en ark. For hele pizza-oppskriften får skrevet ned. Og så skal du lese den, så skal du lage den pizzaen. Og så leser du så innmari dårlig at du må, hvis du tør å be om hjelp, så er det bra nok. Men hvis ikke du tør det, så blir det sikkert ikke noe bra pizza av det. Legg ut den på LMS-en et par dager før, så kan de forberede seg der sånn. Etter at jeg begynte å bruke det her sånn, så har jeg blitt så mye bedre engelsk. Fordi nå slår jeg faktisk bak på de ordene jeg har lyst til å skrive her. Uten å tenke, kan jeg et annet ord som også beskriver sånn noenlunde det jeg ønsker å si, og så skriver jeg litt rundt grøten. Vi er i hvert fall ikke sånn at jeg gidder ikke å ha 10 oppslag i en ordbok i løpet av en av 4 sider. Da. This is a lastebil. Det vet ikke jeg hva heter. Lastebil. Vi tilgir Jane for å lese om teksten, for hun kan bare engelsk. Poenget er at her åpner Aitinger seg. Lorry. Der kan hun faktisk lese opp til meg hva jeg har å velge mellom. Truck. Man skal skrive det her, så for noen i USA skal velge et truck. Så jeg rykker og sier slått ned. Hvis du skriver lastebil feil, du er nødt til å bruke ordkorreksjonen først for å være sikker på at det norske er ikke skrevet, ellers så skriver du det ikke. Men muligheten her, til jeg har et annet eksempel, det er sikkert noen som har sett det før, men da ser du da de som har sett eksempelet før, nå har jeg to. This is vanskelig. Jeg dobbeltklikker på ordet vanskelig. Vanskelig er et vanskelig ord å skrive uansett. Vanskelig. Her kan jeg velge hvordan. Difficult. Difficult. Hard. Complicated. Tingen er at jeg vet at nå det er complicated jeg skal ha. Complicated er a very complicated ord å skrive. Det er C-er og R-er, og det er konsonanter, og sannsynligvis så går det her helt i sur. Men det som er så genialt da med I-finger, det er at jeg kan få et finger for skrivene selv. Jeg kan bare ti erstatt med. Og så trenger jeg ikke bekymre meg helt av, for da vet jeg at ordet er riktig skrevet. Så kan jeg høre igjennom. Alle sammen. This is a truck. This is complicated. Og så har jeg kanskje lært opp og til at det heter truck på amerikansk. Det var det jeg hadde. Takk for meg.